Visste du at Google kan hjelpe deg med å overvåke et søkeord? Det er ganske utrolig. Og ikke minst, like utrolig at det faktisk er gratis. For Google indekserer alt innhold på internett. Så du kan si til Google, hvis du noen gang oppdager dette søkeordet på en nettside, så vil jeg gjerne at du tipser meg om det. Så på den måten så kan du overvåke din merkevare, din tjeneste eller ditt produkt, og holde deg oppdatert på hva som skjer på internett rundt dette søkeordet. La meg vise deg hvordan dette fungerer i praksis. Verktøyet heter Google Alerts, og da klikker jeg på den øverste linken som ikke er en annonse, og da kommer jeg inn til denne nettsiden. Og det er en ganske nedtonet nettside. De har ikke brukt mye tid på designet her, men dette verktøyet her er utrolig kraftig og veldig nyttig, og kanskje til og med litt skremmende at det er såpass tilgjengelig for alle. Så da vil jeg faktisk overvåke søkeordet Google Ads kurs. Og hver gang Google finner dette søkeordet her på internett, så vil jeg ha et varsel om det, og dette varselet skal sendes til denne e-postadressen. Og før jeg klikker opprett et varsel, så klikker jeg også på vise alternativer, slik at vi kan konfigurere litt hvordan dette skal fungere i praksis. Hvor ofte vil du ha et varsel? Fortløpende, maks én gang om dagen, eller maks én gang i uken? Jeg velger én gang i uken. Hvilke kilder er du interessert i? Alle kilder, eller kun noen av disse kildene? I mitt tilfelle alle kilder. Hvilket språk skal det være på? Norsk. Hvilket område? Ideelt sett Norge for min del. Og hvor mange resultater vil du bli tipset om? Bare de beste resultatene, eller alle resultatene? Jeg vil ha alle resultater. Og før vi klikker opprett et varsel, så kan vi få en varselsforhåndsvisning som viser litt av hvilken type informasjon du kanskje hadde fått. Så her står det da, i det siste så er det faktisk publisert noe her. Har du lyst til å jobbe med markedsføring av en av Norges sterkeste merkevarer? Så dette er da en stillingsutlysning som er blitt publisert på kampanje. Og her står det, gode kunnskaper om Facebook Business Manager, Snap Ads Manager, Google Analytics, Google Ads, Google Data Studio og eventuelt optimaliseringsverktøy. Så da er det blitt tipset om det. Men dette er en fin måte for meg å holde meg oppdatert på dette søkeordet. Og her kunne jeg logge til utdannet.no i tillegg. Og da kunne jeg overvåkt merkevaren til utdannet.no og sett om det hadde skjedd noe der i det siste ifølge Google. Google Ads kurs. Så da har det vært naturlig å legge til Google Ads kurs, kanskje Google Ads nett kurs. Og her ser vi faktisk utdannet.no komme fram, interessant. Kurs i Google Ads, uten skrivefeil selvfølgelig. Mange forskjellige muligheter. Google Ads. Kurs, og når du da er klar for å aktivere dette varselet, så er det bare å klikke her på opprett et varsel. Og da er du nødt til å logge inn med din e-postadresse som er knyttet til Google. Og på den måten så er du i gang med Google Alerts.